Ok, altså Madame de Staël, datter av finansministeren under Ludvig den 16., hun kjente altså alle de som har vært å kjenne på den tiden, kom på kamp med Napoleon, blant annet på grunn av det hun skrev. Altså det aller mest berømte av det hun skrev, det var rett og slett da om Tyskland. Denne boken her som heter De l'Allemagne, altså om Tyskland. Altså hun var veldig bereist, hun hadde dette stedet i Schweiz, det var mange som oppsøkte den der. August Wilhelm Schlegel, som vi så på forrige gang, han bodde der i perioder. De var veldig nær hverandre, veldig gode venner, diskuterte. Og det vi skal se i dag bærer jo preg at de hadde veldig mye av det samme perspektivet på romantikken og romantikken der. Men det som da var en veldig viktig innsats fra Madame de Staëls side, var at hun da brakte den tyske romantikken til Frankrike. Den var enda ikke særlig kjent i Frankrike. Altså i Frankrike så var man mer enn nok opptatt av indre anligger, med revolusjonen og så Napoleon og diverse indre stridigheter da. Men det Madame de Staël da gjorde var altså rett og slett å åpne Frankrike opp for det tyske. Det var ikke så veldig mange i Frankrike som kjente så mye til det som skjedde på det tyskspråklige området. Få også som behersket tysk. Men hun var altså den som brakte det tyske inn, og dermed på en måte brakte romantikken så å si til Frankrike. Nå hadde jo for så vidt allerede Chateaubriand, som jeg var inne på for noen ganger siden, skrevet denne her boken om Le Genie du Christianisme, altså om kristendommens ånd, som også da opprinnelig inneholdt disse to korte fortellingene, ikke sant, fra Amerika om indianer og så videre, som jo var skrevet i en sånn veldig romantisk stil, en helt ny lidenskapelig stil, som liksom var det første innslaget av det romantiske i fransk litteratur, kanskje. Men det var liksom først og fremst med Madame de Staël, og det hun skrev i denne boken her om det tyske, den tyske kunstlitteraturen, og først da det romantiske egentlig forstand, at man ble kjent med det i Frankrike da. Så hun var også svært viktig som en formidler av disse tyske impulsene inn i Frankrike, og hun skrev veldig mye annet som du ser her også, da, av den litteraturlisten som vi har i Wikipedia-artiklen her. Hun skrev også skjønnlitteratur. Denne her, for eksempel Der Dufin, er kanskje mest kjente romanen hennes da. Også en her, Corinne og l'Italie, noen år senere. Og hun var altså aktiv, både litterært, filosofisk, sosialt, politisk, altså en svært aktiv dame som hadde veldig mange kontakter og trakk i mange tråder. Altså. Og hun ble jo da forvist, altså hun fikk ikke lov til å være i Paris. Napoleon personlig, tror jeg, som rett og slett stod bak det. Konflikt med Napoleon, står det her i et lille underkapitlet her i Wikipedia-artiklen. Hun ble dømt til da å ikke oppholde seg nærmere enn 40 leagues, det er en gammel målenhet. Den distansen personen kan gå på en time. Så 40 timers gangavstand da, fra Paris, minst, måtte hun oppholde seg. Napoleon selv da, som bestemte dette her. Hun la ikke fingrene mellom, hun sa hva hun mente til Napoleon. Også den boken som hun skrev da, om De l'Allemagne, den fikk hun heller ikke trykket opprinnelig i Paris. Vi går til teksten etter hvert. Utdrag fra De l'Allemagne, som dere ser. En liten innledning her da. Et sitat av Goethe blant annet, hvor han da hyller denne boken som nettopp en som var med på å bryte barriere mellom den tyske og franske kulturen. Da. Og den var også veldig, altså den ble også mye lest i Tyskland, fordi det var jo en analyse av det tyske, som var veldig interessant for tyskerne også. Ikke sant? Den ga et interessant perspektiv på det tyske for tyskerne også. Og som det står her da, så ble den da tatt av den franske sensuren etter at den opprinnelig var godkjent, ikke sant? Så ble den inndratt. Alle de 5000 trykkopiene ble slett inndratt, da, og forfatteren ble også da sendt i eksil, etterslett, altså Madame de Staël. Fordi det var en del passasjer i denne boken som uttrykker klar kritikk av Napoleons regime, da. Så det var som jeg sa, altså første trykte utgaven var rett og slett en engelsk oversettelse som kom i 1813, som ble solgt ut med en gang på 3 dager. Og i 1814 kom altså den første franske utgaven. Da. Og som det står her, da hun vendte tilbake til Paris, så fikk hun med en gang kontakt med liksom, de aller mest innflytelsesrike personene innenfor kulturlivet. Da. Så hun ble altså da sett på som en slags leder av den romantiske bevegelsen. Det var riktig nok Hugo som overtok den posisjonen etter hvert. Altså, han var jo generasjonen yngre, så han som overtok stafettpinnen, så å si. Men først så har han også da en refleksjon over klassisk og romantisk diktning her, og dette er jo ganske nært opp til det vi så forrige gang hos August Wilhelm Schlegel da.
Og som jeg sa, dette er tanker de har utviklet i fellesskap. Hvem som har tenkt hva er ikke godt å vite. Det som da kjennetegner den kristne kulturen, denne innadventheten, og ikke minst da a constant habit of self-reflection. Så hun setter altså opp denne motsetningen da, på en måte mellom det klassiske og det kristne, og det kristne da blir jo sammenfallende med, eller i hvert fall blir utgangspunktet for det romantiske, da, ikke sant, som hos Schlegel. Og her kommer hun da også inn på, som for så vidt også Schlegel, altså dette her med imitasjon, altså det at man da har forsøkt å imitere antikkens litteratur, antikkens kunst, i nyere tider, det blir a transplant til litteratur. Så det blir ikke en litteratur som vokser organisk ut av den kulturen den er skrevet innenfor, det blir noe kunstig. Ridderlitteraturen som hadde i middelalderen, det var noe annet, ikke sant? Den vokste på en måte ut, direkte ut av den tidens kultur, da. Men slik er det altså ikke med den der imitasjonslitteraturen og kunsten som har stått veldig sterkt i Europa siden renessansen. Og de franske er så å si de aller verste. Franskmennene har enda ikke klart å kaste av seg denne hangen til klassisisme. Ikke sant? Dette er jo da en kritikk av det franske, ikke av fransk politikk og Napoleon og sånt, men av det franske og den franske klassisismen. Romantikken har ennå ikke tatt rot på en måte i det franske, da, og man ser fortsatt tilbake, ikke sant, til antikken og lever fortsatt i den der imitasjons- og regelestetikken, da, den man forsøker å leve etter fortsatt i veldig stor grad. Og vi skal huske at den franske revolusjonen, den så jo også bak til antikken, ikke sant? Den så jo på republikken som en slags gjenopprettelse av, ja, selv den romerske republikken var et forbilde for franske revolusjonære. Så det var en slags politisk klassisisme, kan vi godt si, som lå i den franske revolusjonen, da. Litt sånn parallell til den, skal vi si, estetiske, kunstneriske, litterære klassisismen. Og selv om man altså har hatt Chateaubriand, da, og noen sånne små drypp av noe mer, skal vi si, samtidig på en måte, også i det franske, så er det enda veldig preget av det klassisistiske. Og det franske har jo også da hatt en veldig høy status, som man skriver, altså gjennom, eller fra slutten av 1600-tallet, så ble på en måte Frankrike den førende kulturmakten i Europa. Fransk språk og kultur og litteratur ble dominerende. Our French poets are admired wherever there are cultivated minds, either in our own nation or in the rest of Europe. Sånn var det gjennom 1700-tallet, altså det er for så vidt blitt en sannhet med modifikasjoner med mange andre steder i Europa etter hvert, da, etter hvert som det romantiske oppgjøret da med klassisismen etter hvert har seget inn. Men det har også da vært i høyeste grad en elitekunst, som det står her, but they are quite unknown to the common people. Altså de franske dikterne, disse klassisistiske dikterne, da. Det er en typisk elitekunst som de har utøvet. Fordi the arts in France are not as elsewhere natives of the very country in which their beauties are displayed. Så den klassisistiske kunsten er altså egentlig noe fremmed. Sant? Den kommer fra en annen tid. Dette har man altså begynt å kaste av seg mange andre steder, men enda ikke Frankrike. Og der du går til Tyskland og peker på Tyskland som det stedet hvor man har klart å ta et for alvor et oppgjør med denne imitasjonsestetikken og klassisismen, da. Og her skriver hun da om Tyskland, da. Det er jo det hun skriver mesteparten av boken her, og sammenholdet med det franske. Blant annet så skriver hun om musikk. Det gjør ikke August Wilhelm Schlegel noe sted, men det gjør Madame de Staël, da. Hun sier at the Germans excel in instrumental music, the knowledge it demands and the patience necessary to execute it well are quite natural to them. Det er to ganske sånn bemerkelsesverdige ting som skjedde på den tiden her. For det første, så i og med romantikken så ble musikken den kunstarten som på en måte fikk høy status, da. Tidligere hadde liksom litteratur og bildkunst knivet om å være, skal vi si, de kunstartene med høy status, da. Mange som hadde skrevet om det. Også innenfor de bildende kunstene hadde liksom skulptører knivet med maler og så videre. Ja, hvem av oss er de beste? Hvem er det som driver med det mest høyverdige og så videre? Så konkurranse har man alltid hatt på ulike måter, da. Også innenfor kunstartene og mellom kunstartene. Og diktningen har jo helt siden antikken, for eksempel med Platon, da, hatt en sånn helt særegen status. Mens musikken har alltid på en måte vært noe slags, ja, litt sånn i skyggen, da. Men så med romantikken,
så stiger musikken opp som liksom det flotteste av alt da. Blant annet fordi romantikerne, de veldig opptatt av, det kan vi se hos mange, for eksempel hos Schleiermacher, kan vi se det. Sant? Det ordløse, det uutsigelige han opptatt av i religionen, ikke sant? Det her ikke-kommuniserbare i den religiøse opplevelsen. Og musikken nettopp noe som uttrykker, ja, noe uutsigelig da. Noe som bakenfor språket, der, bortenfor språket. Så musikken som sådan blir liksom sett på som den kunstarten som uttrykker det mest verdifulle, det dypeste av alt da. Og samtidig så det i det tyskspråklige, altså i tyske småstaten og Østerrike, at musikken, og særlig instrumentalmusikken, vokser frem som en svært viktig kunstart. Altså det blant annet fordi man i de tyske småstatene har man jo ja man har veldig mange hoff og ved alle hoffene så har man stort sett et lite orkester ikke sant med kapellmestere og komponister og sånn sånn at det vokser frem altså et vel av symfoniorkester og operascener på det tyskspråklige området. Frankrike jo ikke sant det jo en enhetlig nasjon hvor stort sett det meste skjer i Paris av kultur, kunst- og kulturliv, også musikkliv. Så på det tyske området så får man altså en mengde av orkestre og operascener og ene med det andre. Da. Så det virkelig der ting skjer, og ikke minst når det gjelder instrumentalmusikk. Det noe ganske nytt egentlig. Foreløpig fremmed for veldig mange det at liksom, musikk, ikke skal akkompanjere noe tekst. Det hadde vært vanlig, altså kirkemusikk var jo alltid da noe som var knyttet til tekst, ikke sant? Det var kirkelige tekster, bibeltekster, salmetekster og så videre som var knyttet til musikk. Og ellers også på operascenen. Men så begynte det altså vokse frem veldig mange rene instrumental musikalske sjangre, symfonier, ikke minst, strykekvartetter, solostykker for piano og andre instrumenter. En fransk filosof, Fontenelle, som ledde sånn, ja, fra 16. overgang til 1700-tallet, han ble over 100 år, faktisk. Han var kjent for å ha sagt, sonate, hva vil du meg? Altså, sonate, altså det var en sånn betegnelse på instrumentalverker som han begynte å bruke på den tiden her. Altså, de skjønte på en måte ikke, hva sier noe dette meg da? Det må jo være noe tekst her. Men så var det å sette her med det utsigelige, det uttrykkes aller best i ren instrumentalmusikk. Og der Beethoven, som vi skal se på etter hvert, som vokser frem som den som på en måte kan uttrykke det aller mest, da, aller sterkest. Så Beethoven blir liksom det arketypen på, skal vi si, det musikalske geniet som kan uttrykke det aller dypeste. Da. Så musikken altså får en svært viktig funksjon i den romantiske kulturen. Som hun skriver, «Music awakening in us the sentiment of infinity». En uendelighetsfølelsen som kan vekkes i oss når vi da driver med musikk, lytter eller spiller, eller ja, beskjetter oss med musikk da. Schleiermacher sier jo det at grunnlaget i alle, eller kjernen i alle religiøse opplevelser er da en enhetsfølelsen med det uendelige, og det noe utsigelig, ikke sant, ikke kommuniserbart. Det samme kan man møte i musikken da. Det veldig mange som trekker paralleller mellom kunst og religion, det har jeg sagt flere ganger, man snakker om kunst og religion, til dels. Og man søker også i det mange av de samme opplevelsene, denne opplevelsen da, på en måte, noe ordløst, noe det uendelige, kan man kalle det. Igjen, the arts are superior to thought, the language is color, forms or sounds. Ikke sant? Man begynner mer og mer å se på kunsten da, og ser musikken, som noe som da faktisk overgår, skal vi si, den fornuftsmessige tanken av det ordinære språket da. Mer og mer, Så kommer også denne termen det sublime da, i bruk når det gjelder musikken. Ikke sant? Det er altså musikken som kan gi de aller mest sånn overskridende opplevelser. Og ofte så blir da nettopp en passasje fra Haydns skapelsen trukket fram som eksempel på det aller mest sublime. For eksempel en tysk musikkkritiker som skrev en svært leksikon. Han skriver at dette her, den passasjen fra Haydns skapelsen det aller mest sublime som er skrevet noen gang. Men her er ikke Madame de Staël enig. Hun synes at dette her er på en måte nesten sånn trivielt. Altså at når Haydn da, jeg kan vise dere dette på det klippet,
Haydn da skal forsøke å sette musikk til God said, let there be light, and there was light, ikke sant? Så braker orkestret løs på en nesten sånn vulgær måte, synes Madame de Staël da. Mens andre synes at dette her virkelig altså nettopp fordi det et brak av orkesterlyd som helt uventet, i hvert fall utenfor den tidens musikalske språk, synes dette her nettopp noe som gir en overskridende sublim opplevelse. Men her ser vi at dette kan fortolkes mange måter av hva som sublimt og hva som ikke det. Jeg kan finne det og spille for dere. Kan dere jo bedømme det selv. Madame de Staël var helt vulgært. Men veldig mange andre syntes at det her var storstilt da, sublimt. Så mange brukte uttrykket sublimt om dette her. Det var helt overveldig. Det var helt uvanlig på den tiden her, ikke sant, å bruke sånne virkemidler. Det var ganske sånn grensesprengende. Litt sånn punkete på en måte. Her har vi henne da, Madame de Staël. Så jeg går til Herder, som jo var ganske tidlig ut og som bidro med ganske mange viktige impulser til ja, både kunst, litteratur og til historieskrivning, til politisk teori. Altså han skrev veldig mye, ja, skal vi si, for historisk relativisme da, som han åpner opp for. Altså at historien faktisk består av særskilte begivenheter, som må forstås ut fra tidens premisser, så å si. Det ikke sånn at historien gjentar seg, at vi liksom kan forstå alt som har skjedd i historien på samme måten, ut fra sånn som vi tenker i dag. Ting forandrer seg med tid og sted, og det som man kaller folkeånd, da. Og ikke minst så da folkeånd nedfelt i språket, og dermed så altså folkekulturen, folkevise for eksempel, et genuint autentisk uttrykk for folket, og det særlig det tyske da, ikke sant, som han interessert i, den tyske folkeånden, for dette jo da en periode hvor det begynner å vokse frem en sånn tanke om tysk samling, at alle de tyske småstatene egentlig bør forsøke å komme sammen, og etter hvert så får jo helt stor betydning for den nasjonsbyggingsprosessen som blir i Europa da, utover 1800-tallet. Han leverer en slags ideologi til dette her. Altså nasjonalismen som vokser frem etter 1800-tallet, den tar jo forskjellige retninger i utgangspunktet. Jeg har jo ikke den noen sånn veldig klar politisk farge. Og for Herder så var det på en måte slags et ganske sånn, jeg skal kalle det et progressivt prosjekt, altså var det å kaste av seg det franske åket, det franske kulturelle overherredømme, ikke minst da. Fransk språk og kultur var jo veldig dominerende i, også innenfor det tyskspråklige området. Så det var liksom det at det tyske skulle komme frem da. Man skulle liksom forsøke å viske vekk alt det franske som hadde lagt seg opp på det tyske. Men klart, den type nasjonstenkning, den tenkningen i form av etnisitet og nasjonalitet, klart den tok jo forskjellige retninger, altså rent politisk etter hvert, det vet du jo. Men man har jo, altså nasjonalistiske prosjekter egentlig både på høyre og venstre siden, altså. Det har man jo. Så man ofte kanskje har forbundet det mest med høyresiden etter hvert, det som skjedde på 1900-tallet. Ok, men i alle fall, nå går vi da til det som Herder skriver om Shakespeare, for Shakespeare blir nemlig en sånn brekkstang som man bruker i sin kritikk av denne franske klassisismen, da, som også da de Staël, Madame de Staël, kritiserte sånn som vi så. Hun er jo kulturelt sett fra det franske området selv, men var jo svært kritisk til den
dominerende klassisistiske holdningen som var i fransk kultur. Og, det ikke bare heder, men det veldig mange som trekker frem Shakespeare som et eksempel på en som da hever seg over alle mulige klassisistiske regler. Da. En som skriver drama som som på en måte som livet selv, da. Kaotiske, uoversiktlige, og som også vokser ut av hans egen tid. Ikke sant? Han skriver kongedramaer, ikke sant? Fra den engelske historien, fra den nære engelske historien, henter han temaene. Han henter også temaer for så vidt lenger tilbake, men i alle fall en type diktning som står i mye mer organisk sammenheng med sin egen tid. Det var det man gjorde også da i det greske drama. Ikke sant? In Greece, drama developed in a way in which it could not develop in the north. Det var noe spesifikt gresk ved det greske drama. Altså det var knyttet til tid og sted, det vokste fram der og da i antikken selv, og derfor så måtte det bli slik det ble. Det stod i organisk sammenheng med kulturen, med regionen, med mytologien, med tiden. In Greece it was what it could not be in the north. Therefore in the north it is not and cannot be what it was in Greece. Thus, Sophocles drama and Shakespeare's drama are two things which in a certain respect have scarcely the name in common. Shakespeare gjør egentlig det samme som Sophocles. Han skriver dramaer med utgangspunkt i sin egen tid. Derfor det også noe helt annet. Altså, knapt nok så kan man si at dette tilhører samme sjanger. Altså, man kaller begge deler dramaer, tragedier og så videre, men det har slitet til felles at they scarcely have a name in common. Men andre steder da, i Europa, så har man jo forsøkt likevel å bare fortsette å skrive, så å si, greske dramaer, klassiske dramaer og tragedier, ikke minst i Frankrike da. Det som har skjedd at poets, they could work on old material and even take over the material from other nations and dress it in their custom manner. Sånn som han hentet inn materialet som egentlig var fremme da. Puppet, imitation, ape, image, det ikke ord som han da legger noe positivt i. Altså det ble en sånn apeaktig imitasjon da, helt meningsløst. Så man skriver her, med brodd mot Frankrike. There's no doubt, everything that makes for this stuffed likeness of the Greek theater has scarcely been more perfectly conceived and produced than in France. Sånn, det Frankrike, den der tilbakeskuende imitasjonsklassisisme da, har virkelig slått rot. Og også da har spredt seg utover resten av Europa, fordi Frankrike har fått en så dominerende stilling i Europa på den tiden der. I do not only mean the rules of the theater, so-called, which are laid at the good Aristotle's door. Unity of time, place, action, connection between scenes, verisimilitude of setting and so on. What I really want to ask is whether there is anything in the world possible beyond that glib classical thing that Corneille, Racine and Voltaire have produced, beyond that sequence of beautiful scenes of dialogue, of lines and rhymes with a measure that decorum the polish. Ikke sant? Corneille og Racine, det liksom regnet som de to største franske tragediedikterne da, på slutten av 1600-tallet. Liksom franske klassisismens ikoner på en måte. Og Voltaire også begynte jo som tragediedikter og hadde stor suksess med det, egentlig. Men dette altså helt død diktning. Det bare lines and rhymes with a measure of the decorum they polish. Altså et polert språk, men fullstendig dødt som drama, som diktning. Men så det at han da går tilbake til Shakespeare, som han peker på da som ideale. Ikke som en som vi skal etterligne, men en som gjør det man skal gjøre, nemlig da å skrive dramaer med utgangspunkt i, så å si, sin egen tid, og ikke hente inn et fremmed materiale. So let us now assume a nation which, on account of circumstances which we will not pursue, had no desire to ape ancient drama and run off with a walnut shell, but rather wanted to create its own drama. Then I think our first question would still be, when, where, under what conditions, out of what material should it do so? Så fortsetter han. It will create its drama out of its own history, the spirit of its age, customs, views, language, national attitudes, traditions, and pastimes. Even if they are carnival farces or puppet plays, just as a Greek steal from the chorus, and what they create will be drama as long as it achieves the true purpose of drama among this nation. Clearly, I am referring to the total divisis ab orbe Britannis and the great Shakespeare. Altså, han refererer til England og deres store Shakespeare. Det i og med romantikken at Shakespeare får den statusen som den største blant de store som han fortsatt har egentlig.
amerikansk jødisk litteraturkritiker Harold Bloom sier til og med at Shakespeare på en måte oppfunnet det moderne mennesket, så å si. Men før romantikken altså, så var det svært mange som rynket på nesa av Shakespeare. Riktig nok i England så hadde han sine, absolutt sine forsvarere. Men i Frankrike så var jo, hadde jo overhovedet ikke Shakespeare noen høy stjerne. Og som jeg har sagt tidligere, August Wilhelm Schlegel og fruen Caroline da, oversatt jo Shakespeare til tysk, begynt med det på 1790-tallet, og det fortsatt altså, på en måte, den klassiske Shakespeare-oversettelsen på tysk. Da. Så man fikk altså en veldig stor interesse for Shakespeare, ikke bare for Shakespeare, men altså for det engelske, på en måte som da, på en måte, ja, som på sett og vis erstattet den franske innflytelsen da. Altså man så mye mer til England. Jeg snakket tidligere om den der traktaten til Edward Young om geniet, altså Conjectures upon Original Composition, som jeg leste for noen uker siden. Den ble jo veldig mulig, ikke minst i Tyskland, ble oversatt og trykket i mange, mange opplag. Sånn, så man så på det engelsk som et alternativ til det franske, da, som noe som kunne brukes da, mot denne franske klassisistiske trykket. Da. Som står da, History, tradition, customs, religion, the spirit of the time, of the nation, of emotion, of language, how far from Greece? Og så da, hvor idiotisk vil det ikke være da, å bedømme vår diktning i dag, også da Shakespeare's diktning, ut fra målestokker som egentlig tilpasset diktning som skrevet under helt andre forhold, som står her, and if in this different time there happened to be an aged genius who might create a dramatic oeuvre out of this raw material as naturally, impressively and original as the Greeks did from theirs, and if this creation were to attain the same end, though taking very different paths, then what fool would compare and condemn because this latter was not the former? For its very nature, virtue and perfection consists in the fact that it is not the same as the first, that out of the soil of the age there grew a different plant. Ikke sant? Det akkurat det samme vi finner i hans historieteori. Man må se fortiden på fortidens egen premisser. Sant? Altså han åpner opp for en sånn historisk relativisme, kulturrelativisme kan vi godt si, hvor han forsøker liksom å overbevise om at historiske epoker, historiske fenomener, er altså særegne fenomener, særskilte fenomener, som da må forstås på disse fenomenenes egne premisser. Da. Som jeg har sagt i en tidligere forelesning, kjølvannet av det, så åpner det seg selvfølgelig opp metodiske problemer. Hvordan skal man på en måte krype ut av sitt eget gode skinn og inn i fortiden, for å si det slik? Altså, hvordan skal man kunne forstå det fremmede på det fremmedes premisser da, når det utgangspunktet fremmed. Da får man en sånn type innlevelses hermeneutikk til dels, som etter hvert erstattes av på en måte dette her med etterrettelighet i forhold til kilder da, ikke minst. Så at det er fortidens kilder er de man må på en måte ta på alvor, men de kildene må selvfølgelig fortolkes, så da man tilbake til problemet, altså med hvilke briller fortolker vi disse kildene? Er det med de brillene vi har fått fra vår egen tid, vår egen kultur, eller klarer vi å finne noen gamle briller, så å si, som vi kan bruke. Så det jo et sånt generelt metodisk problem da, i all historisk forskning. Så Shakespeare altså, dette en hyllest til Shakespeare, da, og moralen egentlig, gjør som Shakespeare. Ta utgangspunkt i et materiale som ikke fremmed. Hent materiale fra egen historie, fra egen tid, fra egne skikker, fra egen region, og så videre. Og man hadde jo da, i den franske klassisismen, blant annet gjort Aristoteles sin poetikk til en slags bibel for hvordan man skulle skrive gode dramaer da, og så hadde man da liksom trukket ut noen ting og gjort det til veldig sånne strenge regler. For eksempel snakket man om tre enheter da, som Herod her refererer til. Whereas in Sophocles drama the unity of a single action is dominant, Shakespeare aims at the entirety of an event and occurrence. Altså handlingens enhet er noe som klassisisten insisterer på. Så det kan være en handling som på en måte med mange løse tråder. Altså. Det skal være en handling som går i en retning. Men så Shakespeare så har vi masse sånne sidehandlinger, ikke sant? Masse bihandlinger. Plutselig så kommer det noen komiske scener inn midt i Hamlet. Og sånn er det mange dramaer.
Når han forsøker å gripe, altså, gripe, det ikke enhet på en måte, men det mer helhet, ikke sant, hos Shakespeare. Shakespeare aims at the entirety of an event, altså det helheten, ikke the unity. So Shakespeare uses all the characters, the states, walks of life, requires to produce a concerted sound of drama. Så Shakespeare altså favner på en måte livet selv på en helt annen måte enn det disse franske klassisistene klarer å gjøre. Men, som sagt, de greske dramatikerne, Sofokles kompani, altså de skrev dramaer som de måtte skrive, gitt tid og sted. Det samme gjorde Shakespeare. Men nettopp fordi de, altså begge var så å si tro mot dette prinsippet, så skapte de stor dramatikk da, stor litteratur, stor kunst. I motsetning til den blasse franske klassisistiske litteraturen og kunsten. Og hvem det som har vært så opptatt av å følge disse her enhetene? Jo, det de franske. The only people in the world who have observed the unity of place and the measure of time and scenes are the French. Altså tiden, stedet og handlingens enhet snakker man om. Det bare franskmennene som har vært så forferdelig fokusert på akkurat det der. Da. Grekerne, de brøt egentlig disse reglene her da. Selv. Altså disse reglene som franske klassisten har forsøkt å trekke ut av Aristoteles sin politikk. Så han blir liksom mer og mer allierende I sin kritikk av franske her. What kind of poet would regard this as his chiefest end and pride himself on this nonsense of rules? How much pretty performance I have crammed so neatly into the narrow space of this pit made of boards called Le Théâtre Français. How elegantly I have fitted it all into the prescribed length of time and polite visit. How I have sewed, stitched, polished and patched. Ikke sant? Det liksom om å gjøre å klemme dramatikken, klemme litteraturen inn I dette regelverket for å få det til å passe inn I regelverket. En sånn tvangsmessig måte å skape kunst på. En ufri kunst dette her, en unaturlig kunst. Så jeg tror på en frihet egentlig dette her også. Akkurat som man I politikken søkte frihet. Franske revolusjonen var jo et forsøk på Det var et frihetsprosjekt også, det var I høyeste grad det. Så har man også frihetsprosjekter gående I kunsten da. Det skal vi også se på når vi da skal snakke mer om musikk senere.